Altså, kjær bil dit. Hvordan funker slik en... Det er det første du må tenke på. Når Ja. du har fått overdratt G-kassa, det er... Du tenker på sponet som ligger nederst i bakkassen. Jaha. Det første du må gjøre, det er å smekke opp kassen. Jaha. Ja, og så skrur du fast konverter, og så med hellemakling. Nå har du fått den på. Slipper ned hele bilen. Setter inn nøkkelen i tenklås og starter. Primer 3-4 ganger full gass på bilen. Og da er du klar. Og det er da sponet i bakkastlingen må flyttes opp. I klokka? Oversida. Det er der du må starte bilen. Og det er det full gass. På klokka? Ja, nei. Nei. Du må ha full gass på bilen. Nei. Stabilt på tungan. Ja. Ja. Er du med? Ja. Han bakker. Han bakker Antageligvis 1500-1600. Sånn, ja, omtrent. på bakken. Nei, ikke... Ja, helt flatt. Ja. Flate bakken. Nei, det skal ikke være noe bakke. Det skal være bakking. Han skal gå på tunga. Ja, i Han flat... skal antageligvis vandre 1000-2000 omgjøringer. Ja, på flate bakken. Det er flott. Det er kompressor. Det trykker skiten rett gjennom Ja, kleden og med. spon Det i... er flott. Ja, det er flott. Ja, så får du spon i Det er der klokka. sponet i bakaklingen. Ja. Det er da de er nødt til å få sponet ifra nedsida. Det er Ohms lov. Det skal så nedsida opp. Og der må du testkjøre G-kassa. Det er det. Bjellet som ligger. Vi må åpne. Så skal du sette i vei, og så skal den gjøre full. Full brems og full gass. Og det er antageligvis 20.000 omregninger. Da blir det flott. Tore Så får du Fingeriks! sirkulasjon i bakaksjen. Ja. Samtidig så antageligvis blir det masse blåvekk. Det håper jeg, for hvis ikke så har jeg kjøpt dårlige bak deg. Hei, hei. Det er flott.